Jeg er veldig usikker på hva jeg skal velge. Jeg heter da Samator, er da 15 år, går i Jondal ungdomsskole. Ja, han klarer ikke å leve ut i musikk, jeg sier til deg. Går vi i gata sammen, hvis han ikke hører på musikk, han tenker at han dør. Og du ser han alltid med ørepropper, alltid. Samator er den beste fotballspilleren på laget vårt. For han er rask, og han er skikkelig flink til å holde ballen mellom føttene sine. Han er kjekk også. Han er en damemagnet. Velger på året. Ja, han... Noen ganger han kan være plagsom. Og noen ganger han kan være heftig. Eller jo, han er alltid heftig. Hva er det han sa du? Jeg heter Vetle Larsen, er 15 år. Vetle er jo en trivelig kar. Han har veldig mye energi. Han liker å by på seg selv. Uredd. Han liker å prøve nye ting. Fullfører det han bestemmer seg for. Han er kjekk. Han liker å jolse opp litt, da. Han har alltid vært veldig glad i å underholde andre. Så hvis det var en sjanse for å være med på noen skuespill, noen sang, kle seg ut, gjorde de veldig mye, særlig når det gikk i barnehagen. Når jeg var liten, så likte jeg alltid å bygge med Lego. Det var egentlig det kuleste du kunne gjøre, da. Vi har alltid hatt hammer og spiker, og de har bygd noen småyter og litt sånne ting. Jeg synes det er jo litt gøy å bygge, da. Og akkurat nå så hjelper jeg jo pappa med å bygge det nye huset vårt. Så da har jeg jo, jeg kan ikke si at jeg har litt erfaring fra treet til det, men... Kom igjen. Jeg heter Jonas, jeg er 15 år. Jeg går på Holstre ungdomsskole. Jonas er jo veldig smart, så han kan jo bli hva han vil. Men han framstår samtidig ikke som en veldig nerd-type. Omsorgsfull. Jeg tror han er en god venn. Absolutt en god sønn i hvert fall. Han er glad i å henge med venner. Lyser opp hele tiden. Alt er glad. Og du ser han egentlig ikke gå noen som helst sted uten et smil om munnen. Hvor mange tar du? 6-7 kanskje. Du? 7 kanskje? Vet ikke. Ja, han har sterkt konkurranseinstinkt, og det kommer jo frem at vi spiller dataspill. Også når han trener. Jeg er egentlig ganske usikker på hva jeg skal velge på videregående. Det er så mange valg. Jeg er usikker på hvilken linje jeg burde ta, da. Om jeg burde ta studiespesialisering eller da yrke. Jeg føler at det er litt press. Fordi mor min vil jo, hun tynger meg ikke til det, men liksom, hun vil at jeg skal ta studiespesialisering. Fordi jeg får da høyere utdannelse, og på grunn av vennene da, at jeg ikke skal miste kontakt sammen med dem. Studieretninger jeg vurderer er blant annet bygg og anlegg, men så har jeg også tenkt litt på realfag. Jeg har jo lyst til begge, og jeg har kompetanse til begge, tror jeg. Håper jeg. Det er veldig mye forskjellig jeg har lyst til å drive med, og har jeg blitt veldig lei av å drive med skole i 10 år nå, så kunne det kanskje vært litt fint å gjøre noe praktisk arbeid også. Det er ikke alltid så lett å vite hva man skal gjøre. Dere har kanskje noen tanker, så har foreldre deres noen tanker, venner har noen tanker, kanskje til og med samfunnet har noen tanker. Så det er å prøve å finne sin vei, da, det er ikke så lett. De som jeg opplever kanskje har vært mest happy med det valget de har tatt, det er også de som har valgt å følge det de har hatt lyst til selv, da. Så de har ikke nødvendigvis hørt så mye på andre, men de har kanskje tatt valg utifra hva er det jeg har lyst til, hva er det jeg er motivert for. Nå har jeg vært på jobben til mamma. Jeg tror ikke akkurat yrket hennes er så veldig interessant for meg. Onkelen min tok en slam på kontoret. Å ha firma som Trym, det hadde jo egentlig ikke vært så dumt.